Hei og velkommen tilbake til Bryllupskanalen. Det er jo sånn at kjolemotene, de endrer jo seg. Og det gjelder jo selvfølgelig også brudekjoler. Nå er jeg tatt turen til salongen White by Green i Oslo, og skal få vite litt hvilke trender det er som rører seg innenfor brudekjoler. Her står jeg altså sammen med Markus, og takk for at vi fikk lov å komme i salongen din i dag også. Du skal jo vise oss litt hva som rører seg innenfor trenda. Hva er det du har tatt frem? Nå har vi tatt frem kanskje den viktigste trenden for sesongen, Mona. Det er minimalisme, eller jeg i hvert fall kaller den minimalisme. Det er rene uttrykk, rene siluetter, less is more, en dose 90-talls minimalisme. Vi vet jo alle at Meghan Markle giftet seg med prinsen av Prince Harry i fjor, og da vil det alltid komme en liten reaksjon på det, og en bølge også som har skyllet innover brudemoten med de rene siluettene. På dukken bak her så har vi en kjole med båthals, litt lik kjolen som Meghan hadde på seg i utringningen der oppe. I stedet for de lange ermene så har vi pyntet på med litt stener og litt blonder for å myke det opp litt. Ikke like strengt. Så litt mer lekent. Ja, for den er kanskje ikke så, den oppleves ikke så tilknept som en kongelig kjole. Det må jo gjøres litt, hvis vi kan si, folkelig. Absolutt. Hva er det annet som er spesielt med den kjolen her, vil du si? Den har jo den litt tildekket siluett i front. Bak derimot så åpner den seg opp og får en ganske dyp rygg. Knapper som går nedover både rygg og rumpe. Og fremhever egentlig kroppen hele veien nedover. Mm. Her er det veldig viktig så klart at man har på seg et undertøy, at man ikke ser kanter, ikke, så man har et helt nudefarget undertøy under, slik at man får frem den flotte siluetten. Det er jo en veldig enkel kjole, og jeg husker jo veldig godt når de enkle kjolene kom på 90-tallet. Den her er jo på en måte allikevel i en ny drakt. Sånn at det er utrolig lekkert og stilrent. Hvilket type tilbehør bør man ha da til en sånn enkel kjole? Sånn som denne som er litt mer lukket i halsringningen, så vil jeg kanskje, her er det vanskeligere å bruke et smykke for eksempel, så her vil jeg heller kanskje gjort noe mer oppsatt hår, og heller noe som henger litt i ørene. Eventuelt et langt silkeslør til, men uten blondekant, uten for mye detaljer på. Og så har du tatt med en kjole til, som også er veldig enkel, men den har kanskje en litt mer spennende skjæring over bysten. Her er det jo kanskje litt mer 90-talls vibe over det hele, med en litt løsere utringningen, drapert over bysten. Livet er noe høyere, og skaper litt volum da på her oppe kontra det smale hoftepartiet. Veldig slik, elegant, sofistikert, men allikevel litt sexy. For her har man jo også muligheten til å vise litt grønne kløft. Absolutt. Hvis man ønsker å dekke det til, så kan man så klart feste med festestring eller noe lignende, men man kan også åpne den opp og gjøre den enda mer utfordrende da. Må man ha en veldig smal midje for å passe inn i den fasongen der? Nei, det vil jeg ikke si. Alternativt kan man jo også, hvis man ønsker å sette mer fokus på midjen, så har man muligheten til å sette på et belte på den, sånn at man får et fokuspunkt i midten. Hva med slør til den type kjole? Her er utgangspunktet litt renere versus den andre kjolen vi så i sted som hadde litt pynt, så her kan man faktisk gå for et blondeslør hvis man ønsker det, eller så dyrker man den rene stilen og kjører det også ganske rent her. Og smykka, her kan du også ha et smykke, ja. Type jeg. Jeg tenker også, jeg er jo personlig fan av heller litt større statement øredobber i stedet for smykke i halsen. Jeg synes ofte de kutter litt av linjene, og holder man det rent så åpner man opp siluetten på en helt annen måte. Ja. Men jeg har tatt noen litt større øredobber på denne, som i og med at man har mer plass mellom bysten og hals opp til ørene. Hvilke type stoff er det her? Vanlig for de rene siluettene er tyngre kreppstoffer. Den har den lille kreppede strukturen i seg. De faller veldig tungt, skrukker nesten ingenting.
og veldig behagelig å ha på seg. Ja, det ingen tvil om at de minimalistiske, enkle, rene kjolene er tilbake, og det er klart at da har man jo også litt mer frihet til å holde den veldig klassisk og ren, eller å kjøre på med masse tilbehør som gjør at du får ditt eget uttrykk på kjolen. Så tusen takk til Markus, og vi skal selvfølgelig ha flere stiler sammen med Markus i neste program.